Øks er, om ikke det første, så i hvert fall et av det eldste reiskapet menneskene vet om. Og hva å bli brukt til høgging, skjæring og hamring, og sele for temmermann er jo et umistelig reiskap. I dag er mye av det økse kan gjøre overtaket til annet reiskap, og det er ikke at så mange øksesmeder heller. For økse blir i dag maskinlaget. En av de som enda kan kunst til å smi ei øks, en Johan Johansen på Fagernes. Men ikke han en gang smir sjølve øksehugu lenger. Det har maskinen overtaket. Han Johansen bygger opp nye økser og biler til gamle øksehugu. Når han har vermt den gamle øksa i avlen, smir han ut underlepet med maskinhammeren og kappa vekk overflødig material med en meisel. Underlepet er den neste delen av gapet der det nye øksestålet skal legges inn. Når øvrelepene sveiser på, det gir de i dag med moderne sveiseapparat, blir begge lepene strekte med maskinhammeren. Det oppvärmde äggstålet blir lagt i gapet, och efter någon slag med maskinhammaren bär det in i avlen med allt samma. Men först ströjen Johansen borax på öksi, för denne gången ska gödden och stål sveisas samman. Boraxen hindrar slagdannelse og får sveisen til å bite. Etter kraftig oppvarming sveiser han Johansen økse under maskinhammeren. Bror Hassen Arne hjelper til med storslegga når kverken på økse skal formes til med setthammeren. Arne Johansen er den eldste til brødraten, og han med en kjent øksesmi, men han har gitt seg med smiingen nå. Etter sveisingen står selve øksehammeren for tur. Etter at den er varmt i avlen, blir den smidd til, både under maskinhammeren og på ambulten. Høl i hammeren justeres med en kil. Kilen blir bytt med et augenevør, det kaller,
Og Johansen kontrollerer at skaftet høres slik det skal være. Det er viktig at vinkelen mellom hugge og skaft er rettig, hvis økse skal balansere godt. Så er økse klar til å slipast og hælast. Han Johan Johansen skal nå stålsette ei laftebile. Hun er større enn ei vanlig øks og har mye bredere blad. Han begynner med å legge inn stålet. Så strøy inn på boraks og varme alt sammen opp i avlen. Når bila er varm nok, sveiser han hele greia under maskinhammeren. Bror Asen Arne hjelper til som oppslager at. Bila blir strekt enda mer under maskinhammeren. Og jamnes til slutt på ambulten. Han Johansen sikta etter blad for å se om det er beint. Så blir bila slipt på smergelskiva. Just hugge.
ser jeg blankslipen hele økse. Nå står det beratt å hæle bila. Økse vermest sakte og forsiktig opp til glødefarga lys kirsebærau. En viktig del til hælekunst er å se på glødefarga når stålet er rettig temperatur. Så bråkjølast stål i hælveske, i dette tilfellet paraffin. Etter hælingen lyt bila anløpast, ellers blir stålet for sprøtt og hardt. Stålet blankpussast, og bila varmest opp på et varmt stålstykke. Oksydfarga på bila forteller når anløping er ferdig. Så kan bila gå til laftehøggeren som skjefta og setter opp eggen selv.